I hope you're ready for me. God dag, Per! God dag, ja. Velkommen til Tepp-podcast. Lige må deg. Ja. Så passer jeg bare ørnen her, så ikke du sparker mot den, for det en ekte øl. Ja. Det sånn i nye reglementet til Tepp-podcast, så skal alle drikke nordlandsøl heretter. Bare så du vet det. Ok. Det ikke lov med Tuborg eller noe annet sånn fjas, og i hvert fall ikke Ringnes. Nei, det må være nå. Men det mye dyrere enn andre øl? Nei, det mye dyrere. Dyrere, ja. Ja, bare det tenkte. Ja. Den må bli flitt på det nå, Gav. Jeg ligger helt veldig. Jeg er litt mye muskler. Nasjon 2-0 er alltid bedre, Gav. Nasjon 2-0 er alltid bedre. Mark 2. Mark 2. Spiser man for mye, altså? Ja, har han ikke flyttet hjemmefra enda? Nei, nei, nei. Jeg skal jage henne ut, også, nesten. Jeg vet ikke selv. Jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Ja, ja. Ja. Men jeg holdt på med Mustafa og Gula. Nå millioner, da. Men da det var 3 eller 4 kroner. Og jeg hadde pakket for 11. Ja. Ja. Ja, jeg har vunnet en gang. Det så ekkelig når du skal sjekke av det. Han kan gi meg en rei plass i gang så lenge. 11 kroner. Det gikk vel. Dårlig odds. Ja, det dårlig odds. Det sånn det Hopp, hopp, hopp. Det her kommer vi fra? Ikke Stavanger, nei. Sandnes. Sandnes. Olgård. Olgård? Ja. Det den rundkjøringen, det. Ja, på vei har vi. På vei. Det var tre år. Den ene rundkjøringen. Det var tre år. Noen kjører Harley, andre staslig bil. Har lidenskapelig forhold til sin maskin. En gammel tempo er min medisin. En hobby og et tidsfordriv. Kommer fra Sandnes og øglen lagde den. I mange ti år var den med. Var en del av ungdommens kultur. Fant den bortgjemt i et skur. Jeg er en tempovenn, en i en gjeng. Jeg er en tempovenn med sin klare fått hjelm. Vi er noen store gutter som sysler med nostalgi. Ja, tankene går til en fordomstid. Hei, hei! Velkommen til Lindesnes! Ja, du kommer litt. En følelsesvenn for mange en arbeidsmann. I all slags vær sleit den seg frem. Det er en tempovenn, en i en gjeng.
Han öppnar motorn. En tempovän med cirklar och potthjälm. Vi är de stora gutter som sysslar med nostalgi. Ja, tanken är gal till en vardagsstid. Ja, tanken är gal till en vardagsstid. Ja, tanken är gal till en vardagsstid. Ja. Och jag tror att han går dåligare som skallt. Är det en kubik? Vad tänker du att han tog hit? Han blev så varm att han bara begynte att klämma. Så vitt jag fick ut honom, då var det bara. Ser väl att det ska vara uppe hos mig från morgon. Ja, vi reiser lite. 800 kubik fra cirka 1938 eller noe sånt. Nei, jeg kan bare øle. Det er fra Tempo... Søgne. Tempo-revyen. Ja, Tempo-revyen. Ja, for det der, det er jo gitt. Ja, nå er vi velkommen. Det var godt du ikke filmet oss i sted da, når vi dro børnene med trehjulingen. Oi, børnene du? Jeg orket den. Inn med ordning i det. Hva er problemet her nå, gutt? Har du ikke tenkt på det? Nei, jeg gjør det. Jeg føler det er sånn. Hva er det? Oh,
på sendingen I morgen, eller? Kom på Storsheim I morgen, det en del av underholdet. Jeg går på en der par. Nei, tredje gang først, det så ille ut I bensin I der. Ja. Han var jævlig for eviga. Nei, nei, nei. Skål, Per. Skål, skål. Ja. Han ville handle. Ville handle. Ville handle, ja. Ja, 55. Og den, går, den jo så løgn. Den jo så løgn. Vær så god. Vær så god. Ja. Og lurer på pris. Nei, ikke sånn det ikke. Men du kan få et sjekk hos meg. I blanko. Så kan du fylla beloppet själv. Ja, så det. Han ville ha den to tid. Han skulle ha den to tid. Den skulle han ha. I blanko. I blanko. Vi har ikke fuska med meg å pysse. Nei. Sett skuld på veien, jeg vet, jeg vet ikke. Jeg finner. Jeg har en digge bedt for med lasteplatten før og hans. Nei. Og kjære nok gammel, men ingen skal si hva seg. For det fortsatt så hørt og reit. Men jeg blåser I om jeg blir tatt. Jeg har sett støen på veien, jeg vet, jeg rekker hjem I gang. Har du spilt inn noe mer? Har du noe plass? Du skal det store leve I den. For jeg sitter her og så glad. Har du vært så lenge borte fra? Jeg har seks døren på veien, jeg vet ikke det. Jeg har seks døren på veien. Og styr på Levanger, hva det er. Og der går gutta aldri og legger seg med klokka brunnen. De kan få stå der I hele natt, for jeg blåser I om jeg blir tatt. Og seks døgn på veien, jeg vet, jeg rekker hjem I natt. Og sur på Levanger var det ofte raga kontroll. Og der går gutta aldri og legger seg med klokka brunnen. De kan få stå der I hele natt, for jeg blåser I om jeg blir tatt. Seks døgn på veien, nå skal jeg gjette hun jeg vil ha. Uppi, uppi, uppi. Doningen trylles ut, det endelig vår. Et sikkert tegn kan ikke misforstås. Etter mange måneder I dvale kan endelig stige på. Den får seg en dram, hører han på kikken tråd. Det pøtrer og smeller, fysker og ryger før den går. Ja, det tempo, tempo. Så naboen kommer og lurer hva som her står på. Ja, det fint det da. Pluto knurrer og bjeffer opp og kan vista stå. Ja, alt inger I rute, heier hår som det går. Så gi meg tempo. Soler inn I håret. Gi meg blå, blå røy. En duft av nostalgi. Gi meg en landevei. Med grus og gamle gårder. For på doningen min føler jeg meg fri. Thank you.
Ja, når jula triller rundt, er det i mit pas. Han glemmer de og sted, bort fra by og stress. Ser det ut som tykker græs, fra min panorama plass. Gi meg tempo, sol og vind i håret. Gi meg blå, blå røy, en duft av nostalgi. Gi meg en landevei, med grus og gamle gårder. Og på doningen min, føler jeg meg fri. Ja, gi meg tempo. Sol og vind i håret. Gi meg blå, blå røy, en dykt av nostalgi. Gi meg en landevei, med grus og gamle gårder. Og på doningen min, føler jeg meg fri. En 52-modell med store grå ballongdekk som ruller av seg selv. Men av og til så hender det at jula deg går lekk. Da kjører jeg på felgen og moroa er vekk. Så fin og fjong. Og vil du være med, så triller vi avsted. Så triller vi avsted. I mine ungdomsdager var jeg en gang på tur. Jeg ville se min fetter både i en skur. Vi var så full av lever, så folk de sto og lo. Vi fikk nok noen bulker, men lakken den var god. Men er still going strong, er så fin og fjong. Så triller vi avsted. Jeg bruker ikke surstoff. Ikke kom og kall meg. Selv om jeg gammel nå, jeg ikke sur. For lykken å kjøre i uberørt natur.
it's still going strong. It's a fiend of yore. Oh, me. So till me a stay. So till me a stay. Yeah, it's still going strong. It's a fiend of yore. Så trilla mia steg, så trilla mia steg. Ja, det var nog 30 år. Jag visste om man ingen där. Ja. Det var en måned på å bli 17 år. Ja. Så fikk man det der merket for at det var sånn, og så er det helt der. Det? Kolumbia, Kolumbia. Jeg bak der, jeg har sett på noen skjermer før, så det lever på noen valgfotografer fra den butikken. Ja, ja, for lukket. Ja. Ja, for jeg var egentlig på tredje. Det går så bra.
som det er, derfor er det. Nei, det ikke som dere skal ha det, på høydemeter han da. Ja. Hvis du skal ha det til Åmok, det en litt ja, mange har jo fin bakgrunn. Det er ferdig. Ja, da kan du gå tilbake. Ja, kom igjen. Den godt av. Kjett deg på. Ja. Hike med meg. Tak
en chance nå. Kan du hike med mig? For du og jeg er af samme sort. Lyger og får nu ud af livet vort. Jeg kommer sæt dig på, så slipper du at gå. En kveld næste ikke varm. Snakker om løst og en fast. Hun tager os en rast. Sitter og kigger på stjernene. Tar en liten lille træne. Men er vores knop rot. For hun er tummelen nå. Vil du si det på? Kan du hike? Hike med mig. Chance no, kan du hike med mig? For du og jeg er af samme sort. Ligger og får noe ud af livet vort. Jeg kommer sæt dig på, så slipper du at gå. Jeg kommer sæt dig på, så slipper du at gå. Forvinget nå igjen. Forvinget nå igjen. Du kan hike, hike med meg. Hike, hike med meg. Hike, hike med meg. Kan hike med meg. Ja.
Det går nok bra. Er det hans øl? Ja, den er jo. Det synes jeg ikke på fjern. Hæ? Nei, jeg kunne hatt en... Hei, ja, Rolf. Ja. Var det greit? Nå går det greit, vet du. Den finner at han skal ha. Det var sikkert ikke kjemmer noe nå. Og da har du kjørt helt ifra... Moelven. Moelven, ja. Og litt til. Og litt til. Næroset, men det er så lite betydelig, så da... Moelven er vel kanskje lettere å finne. Det er bra. Nei. Ikke nå, da. Det viktigste kan jeg gjøre, da. Ja.
Goldberg. Det lyser ut. Kan du sitte her inne og røyke da? Nei, for det ikke lov. Ja, da, right, Anita, du må ut og røyke. Ja, det greit. Sverre kan sitte, for han røyker ikke det vanlige. Det greit. Da snakker vi. Var det fyr?